Hei, i denne filmen skal jeg snakke om auditive notater, auditive besvarelser og auditiv veiledning. Kort fortalt, jeg skal fortelle at du gjør lydopptak som dine notater. Det vanlige er jo at vi skriver notater. I denne videoen skal jeg vise litt om hvilke muligheter vi har ved å bruke de riktige notatverktøyene, sånn som OneNote, med å faktisk snakke inn notatene i stedet for å skrive det inn. Litt om meg selv først. Jeg var student og begynte å studere på begynnelsen av 90-tallet. Og den gangen så hadde jeg en elendig studieteknikk. Når jeg gikk til forelesning, så trodde jeg alltid at det som var viktigst, det var det læreren skrev på tavla. Og jeg brukte da veldig, veldig lang tid på å skrive ned det læreren sa, og rakk aldri høre på hva læreren sa og gjorde i forelesningene. Det var det som sto på tavla som var viktigst for meg, og når jeg var dyslektiker så tok det ganske lang tid å kopiere ned det som sto på tavla. Her har jeg tatt fram noe som kalles for the forgetting curve, altså glemselskurven på norsk. Og det Magnus som student gjorde feil, det var at han tok ikke fram notaten igjen før dette skippertaket jeg gjorde i forhold til at jeg skulle studere til eksamen. Som vi ser av denne kurven, så må man repetere ofte for at kunnskapen skal sette seg. Og det jeg anbefaler alle mine studenter i dag, det er at de skal føre notatene sine i programmet OneNote. Jeg synes at den er bedre enn noen andre notatprogrammer, og selv Microsoft anbefaler heller å føre notatene i OneNote enn det å føre notater i Word, for eksempel. Alle snakker raskere enn det de skriver. Jeg gjorde en test, nå snakker jeg kanskje litt raskere enn de fleste, men jeg tok en av disse filmene sånn som den her, og så satte jeg ned og så transkriberte jeg ut på papir det jeg sa. Og når jeg transkriberer en video som dette her, så snakker jeg i en 2,5 A4 side i minuttet. Det er ikke sikkert alle snakker så fort, men de fleste av dødelige av oss, de klarer ikke å skrive 2 A4 sider på ett minutt. Det er nesten umulig. Men de fleste av oss klarer å snakke inn dette her. Så gjorde jeg tilsvarende forsøk. Det er at jeg skrev inn hvor mange ord per minutt jeg klarer å skrive inn i et sånt program som tester skrivehastighet. Jeg skriver nok igjen saktere enn de fleste fordi jeg er dyslektiker, men likevel så viser dette her litt av forskjellen. Når jeg skrev inn så hadde jeg 23 ord per minutt som jeg skrev inn. Så gjorde jeg en tilsvarende test der jeg snakket inn notatene mine til et stemmegjenkjenningsprogram, og da var jeg oppe i 126 ord per minutt. Jeg kunne altså snakke inn notatene mine 450% raskere enn hva jeg kunne skrive det. Og når jeg ber studentene mine ta notater, så anbefaler jeg de å gjøre det i OneNote. Og jeg gir de en huskeregel. Det jeg sier, det er at nå er du skikkelig sliten etter en studiedag. Og da kommer det en, og så spør du hvor mange fag har du hatt i dag. Du har kanskje hatt ett eller to. Og det du skal gjøre når du kommer hjem, det er at du skal gå inn i OneNote, og så skal du spille inn en lydkommentar eller en video der du går gjennom dagens notater samtidig som du reflekterer over hva du har lært. Jeg skal prøve å vise dette her i OneNote. Her inne i OneNote har jeg da notatene mine fra en forelesning. Og det jeg skal gjøre nå, jeg skal begynne på den første repetisjonen i glemselskurven når jeg kommer hjem, og det jeg anbefaler til studentene mine er altså 5 minutter, bare 5 minutter, gå tilbake, reflektere over hva er det jeg har lært i løpet av dagen i dette faget. Da går jeg inn som dette i notatene mine, klikker inn innsetningspunktet på toppen, så går jeg på skillekortet sett inn, og her kan jeg velge mellom å spille inn lyd eller spille inn video. Jeg anbefaler å spille inn video, men det går også bra an å spille inn lyd. Fungerer på akkurat samme måten. Da trykker jeg på spill inn lyd her nå, og når jeg trykker på spill inn lyd, så starter lydinnspillingen. Og da er jeg inne fra mine notater, og jeg gir nå en auditiv tilbakemelding til meg selv. Jeg snakker inn notatet, og går da gjennom notatet mitt. Jeg ser på hva jeg har skrevet selv, jeg ser på bilder av slides jeg har tatt, og så ut fra dette
så lager jeg en lydkommentar der jeg reflekterer over hva har jeg lært I dag. Og når jeg ferdig med denne innspillingen, dere ser at det går en klokke her, så trykker jeg på stopp. Og da har jeg denne lydtilbakemeldingen. Den kan jeg da høre med en gang, eller jeg kan gå tilbake senere. Og da jeg inne fra mine notater, og jeg gir nå en øvdativ tilbakemelding til meg selv. Dette her viser forskning veldig effektivt. Vi bruker uttrykket som heter for self-explanation, eller selvforklaring på norsk. Det flere forskningsstudier som støtter at dette å si ting høyt for seg selv, det veldig viktig for egen læring. Og hvis vi da sitter tilbake på glemselskurven, så vi da på første refleksjon. Men vi skal jo reflektere flere ganger før kunnskapen sitter, og det studentene mine sier til meg, det at det veldig nyttig å gå tilbake I tid, ta fram igjen notatene I OneNote, si at det nå har gått 2-3 måneder, jeg har lært mye mer, og så kan jeg gå tilbake, høre på meg selv hvordan jeg reflekterte for 2 måneder siden, og så kan man lære delvis fra hva man husket den dagen, men også tenke sånn, Magnus for 2 måneder siden, han hadde ikke skjønt det der helt, men det skjønner jeg nå, fordi at sånn og sånn. Så dette tror jeg en veldig nyttig læringsprosess, det å høre på sine gamle refleksjoner fra en tid tilbake. Samtidig som det da dette som kalles for self-explanation, at man går tilbake og forteller til seg selv, dette med hva man har lært. Det derfor man ofte sier at det viktigste måten å lære på å lære bort til andre, men hvis du ikke har andre tilgjengelig for å fortelle dette for, så fortell det for all del for deg selv og ta vare på det I notatene dine. Nå skal jeg også vise en annen måte å bruke lyd på, nemlig hvordan man kan spille inn lydbesvarelser I for eksempel programmet PowerPoint. Tror du det, så faktisk PowerPoint en av de programmene som best egnet til å gi lydtilbakemeldinger. Enten at du har fått en elevbesvarelse som du skal gi en tilbakemelding på, eller at du rett og slett lar elevene ta og svare muntlig på en prøve. Jeg skal vise på hvordan man gjør dette. Jeg har nå skrevet opp noen fiktive spørsmål her. Går inn på Sett inn I PowerPoint, så går jeg inn på Lyd, og så går jeg på Spill inn lyd. Og i det jeg trykker på record her nå, så spiller jeg inn en lydfil som en besvarelse. Den kan være hvor lang som bare det. Som regel så rekker man jo ikke dette her. Ofte så må man sitte da I et rom der det mulig å snakke høyt, så ikke alle klassen snakker I munnen på hverandre. Og når jeg ferdig med innspillingen av besvarelse 1, så trykker jeg på stopp. Og så trykker jeg på OK. Og det dere vil se midt på skjermen her nå, har det kommet en høyttaler. Denne høyttaleren drar jeg da opp og markerer etter spørsmål 1, slik at læreren eller den som skal høre på det vet at den knyttet til det. Det som så flott I PowerPoint nå til dags, det at når du lagrer en lydfil, setter den altså inn I PowerPoint, og så lagrer PowerPointen, så tar den med seg lydfilene. Tidligere versjoner av PowerPoint fra 2010, det gjorde ikke det. Men nå det sånn, nå kan man lagre denne PowerPointen, og så levere den for eksempel I LMS, enten for at eleven skal høre på din tilbakemelding, eller at du skal høre på elevens besvarelser. Og når man åpner PowerPointen da, så går man bare her, og så trykker man på play. Så spiller jeg inn en lydfil som en besvarelse. Den kan være hvor... Og så kan man høre på denne lydbesvarelsen. Effektiviserende både for elever og lærere. Man kan selvfølgelig også bruke et lydinnspillingsprogram som Audacity. Audacity et veldig enkelt, all-right lydinnspillingsprogram. Hvis jeg går inn her I Audacity nå, så kan jeg bare trykke på record. Og da spiller jeg inn en lydfil, enten om dette et intervju eller om det svar på en oppgave. Og når jeg ferdig, så trykker jeg på stopp. Og så kan jeg høre på dette hvis jeg vil, med å trykke på play. Og da spiller jeg inn en lydfil. Og hvis jeg vil ta vare på dette her, så går jeg på fil, eksporter audio, og så velger jeg en filnavn, og så finner jeg ut hvor jeg lagrer dette her, og så trykker jeg på lagre. Og så kan jeg gå inn etter det igjen, og levere inn denne lydfilen I LMS. En annen ting med lydfiler I LMS, det at nåmere,
så har det kommet en mulighet i LMS-et der man rett og slett kan spille inn lyd eller video rett i LMS-et. Jeg har tatt opp og bruker Canvas som eksempel. Her har vi en relativt vanlig diskusjonsforumløsning som finnes i så godt som alle LMS. Der kan man vanligvis da skrive inn en besvarelse. Men det man også kan gjøre, både fra å være elev eller lærer, det er at jeg kan gå inn her og trykke på Upload media. Da går jeg inn, og så spør datamaskinen om man får lov til å bruke mikrofon og webkamera mitt. Jeg sier OK på denne måten. Da går jeg inn, og så kan jeg da velge å spille inn. Her er det webkamera, og så går jeg eventuelt på mikrofon hvis jeg bare vil ha mikrofon. Trykker jeg low på den. Og det jeg gjør nå, når jeg skal spille inn lyd, så er det svar på oppgave. Og jeg trykker rett opp tekst record. Og på den måten så ser vi det begynner å gå en klokke. Vi ser at vi har et meter som spiller inn min besvarelse. Og når jeg er ferdig med å snakke inn besvarelsen, så trykker jeg på stopp. Og så på den måten så ser vi det begynner å gå en klokke. Vi ser at vi har et meter som spiller inn min trykker jeg på lagre, da får jeg forhåndshøre det før jeg eventuelt trykker på lagre, og så lagrer jeg oppgave, og så trykker jeg på publiser. Det er en genial måte å gi auditive tilbakemeldinger på, eller svare med lyd. Alle moderne LMS-er nå til dags har en slik funksjon. En del LMS-er har også muligheten til å gå på en app på mobiltelefon og gjøre da akkurat det samme. Og på den måten så svarer vi på oppgavene auditivt. Det siste eksempelet jeg skal vise deg i dag, det er å bruke et verktøy som heter Office Mix og lage screencast. Du går på mixoffice.com som jeg har gått på her, og så kan du gå og trykke på Get Office, og da får du lastet ned en tilleggsprogramvare i tillegg til PowerPoint. Du må logge deg inn her, og så laster man ned programvaren til PowerPoint, så du sitter altså inne i PowerPoint når du begynner å gjøre dette her. Nå har jeg fått Office Mix, trykker der nede, kjør, og så installerer jeg programvaren fort på min datamaskin. Ja, lastes ned og installeres, og blir da en egen sånn tab inne i PowerPoint. Og slik ser det ut. Hvis du titter her, så har jeg fått et skillekort inne i PowerPoint som heter Mix, og her ser dere at jeg har muligheten til å spille inn og forklare, altså høre stemmen min, bildet av meg, og så kan jeg tegne og forklare til. En kjempemåte for elever å vise fram ting på. Hvis jeg går på slide recording, trykker på den knappen her, etter et installert tillegget her, så kan jeg gå inn. Akkurat nå så er videokameraet mitt opptatt, fordi at jeg bruker det i denne filmen. Mikrofon ser jeg at er i bevegelse, og da trykker jeg rett og slett bare på record, og da spiller jeg inn, dere ser klokka begynner å gå. Jeg kan tegne, forklare på dette her, kunne tatt inn bilder. Her bruker eleven det muntlige sammen med det visuelle til å gi en tilbakemelding på, eller svar på en oppgave. Vi som lærere kan også spille inn og gi veiledning og tegne og forklare for eksempel matematikkoppgaver eller noe sånne ting. Dette var et eksempel på hvordan man bruker stemmen til å gi tilbakemelding, svar og veiledning.